Til Don't Cry-blogg, det er Iselin. Det er Maiken. Og ja, vi vet egentlig ikke hva vi skal snakke om i dag. Nei. Men ja. Skolen begynner snart. Ja. Gleder noen av dere til å begynne på skolen? Det gjør ikke jeg. Ikke jeg heller. Jeg vil ikke tilbake på skolen. Men det som er bra med det er at Mathias kommer snart hjem. Ja, Mathias Ja. skal på hjem på lørdag eller søndag. Men der reiste Maiken til tanta si. Ja. Of course. Til Det tanta kommer si. jo snart da. Da skal vi overnatting. Den 15. Jeg gleder meg. Jeg også. Men jeg gruer meg til skolen begynner den 19. Ja. Men ja, og sorry for at vi ikke har blogget på 2 dager, fordi vi har hatt så mye å gjøre. Ja. Ja. Men er blogging jo litt kjedelig? Ja. Er den egentlig? Fordi den statistikkgreia, den går sånn... Og der er vi liksom skikkelig happy. Å nei, vi har mange lesere! Woho! Og så går det sånn... Shit, når vi får, så går det sånn... Og nå blir det høyere og høyere, men så liksom bare demper den liksom... Ja, vi blir liksom skikkelig lærer, for den går sånn... Og det er liksom ned til 0 da. Ja. Så det er litt trist, det er den. Altså, ja. Dere kan godt bare tekste oss og si hei eller noe sånt, fordi vi har veldig lite liv. Og vi kjeder oss. Ja. Og jo, ny video. Ja. Hæ? Skal vi ikke prøve å få opp en ny video i kveld? Jo, eller blogge. Ja, eller ikke video, men blogge. Jo, og så skal vi skrive noe et eller annet i kveld.